Hei! Navnet mitt er Ann-Kristin Sjunå, og jeg jobber i Skatteetaten. Vi har et samarbeid med Ungt Entreprenørskap opp mot ungdomsbedrifter. Vi ønsker å øke kunnskapen til ungdom om økonomistyring og regnskap i ungdomsbedriftene, slik at vi bidrar til gode holdninger, rettferdig konkurranse i næringslivet og trygghet for alle arbeidstakere og forbrukere. Formålet med ungdomsbedrift er læring, og formålet og organiseringen skiller ungdomsbedrifter fra kommersiell virksomhet. Derfor gjelder ikke de samme skatte- og avgiftsreglene for ungdomsbedrifter som for andre bedrifter. Elevene lærer mer om dette i regnskapskurset, og for deg som lærer har vi et eget webinar som tar for seg dette. Regnskapskurset er bygd opp med et forarbeid som elevene gjør før kurset, etterfylt av et fysisk kurs på 3 timer. Vi gjennomgår et reelt regnskap i en ungdomsbedrift og viser elevene viktigheten av å ta vare på og ha orden på bilagene sine. Elevene lærer å holde orden på økonomi og ressurser i bedriften fra dag 1. Både hvordan de gjør det rent praktisk, og hvorfor det er så viktig å føre regnskap og holde orden og oversikt. Kurset gjør elevene godt rustet til å holde orden og oversikt over økonomien til ungdomsbedriften. Og vi oppfordrer dere lærere til å sende de økonomiansvarlige i ungdomsbedriften på kurs. Vi ønsker dine elever velkommen på kurs.